Kapittel 1. Den tidlige reiseruten. Elon Musk ble født i Sør-Afrika i 1971. Han vokste opp i byen Pretoria. Elon var en veldig nysgjerrig gutt. Han elsket å lese bøker og drømte om teknologi. Faren hans var ingeniør, og moren var modell og kostholdsekspert. Elon likte å lære om farens arbeid. Men familien hans hadde også utfordringer. Foreldrene skilte seg da han var ung. Som 9-åring leste Elon gjennom hele Encyclopedia Britannica. Han ville lære alt han kunne. Da han var 12, lagde han et dataspill som het Blastar. Han solgte det til et magasin. Elon var en stille gutt, og på skolen ble han ofte mobbet. En gang ble han slått så hardt at han mistet bevisstheten. Disse opplevelsene gjorde ham sterkere. Han lærte å stole på seg selv. Elon hadde store drømmer. Han ville til USA, mulighetenes land. Da han fylte 17, flyttet han til Canada, som var første steg mot USA. Elon begynte på Queen's University i Ontario. Her møtte han sin første kone, Justine Wilson. Etter 2 år flyttet han videre til USA og begynte på University of Pennsylvania. På universitetet begynte Elon å tjene penger. Han og broren Kimball leide et hus og gjorde det om til en nattklubb. Her tjente de penger på festglade studenter. Dette viste Elons evne til å finne kreative løsninger. På universitetet lærte Elon at teknologi kunne forandre verden. Dette inspirerte ham. Han ville ikke bare tjene penger, han ville også gjøre verden bedre. Elons oppvekst formet hans styrke og visjoner. Han var klar for et liv fylt med teknologi og store ideer. Nå var han på vei til å bli en av verdens mest kjente gründere. Kapittel 2. PayPal og det første gjennombruddet. Da Elon var ferdig på universitetet, startet han sitt første selskap. Selskapet het Zip2. Zip2 lagde kart og reiseguider på internett for aviser. Dette var nytt og spennende. Det var ikke lett å starte et selskap. Elon jobbet dag og natt. Noen ganger sov han på kontoret, slik at han kunne jobbe mer. Zip2 begynte å bli populært. Store selskaper ble interessert. Til slutt kjøpte Compaq Zip2 for mange millioner dollar. Elon tjente mye penger. Etter Zip2 ville Elon gjøre noe større. Han grunnla selskapet X.com. X.com var en bank på internett, noe som var helt nytt på den tiden. X.com fikk en konkurrent som het Confinity. Dette selskapet laget PayPal. De 2 selskapene slo seg sammen og beholdt navnet PayPal. Det var mange problemer og uenigheter i PayPal. Elon og andre ledere diskuterte mye. Elon ble til slutt fjernet som leder, men han beholdt aksjene sine. PayPal ble en suksess. Mange begynte å bruke det for å betale på internett. Til slutt kjøpte eBay PayPal for 1,5 milliarder dollar. Elon tjente igjen en stor sum. Elon kunne nå leve et liv i luksus, men han ville noe mer. I stedet for å hvile, bestemte han seg for å satse på nye og større prosjekter. PayPal, gjennombruddet ga Elon selvtillit. Han hadde nå penger og erfaring.
Nå var han klar for nye eventyr, og de skulle bli store. Kapittel 3. Drømmen om verdensrommet. SpaceX. Elon Musk har alltid vært fascinert av verdensrommet. Han drømte om å sende mennesker til Mars. Men han visste at romreiser var veldig dyrt og vanskelig. Elon bestemte seg for å starte sitt eget romselskap. Selskapet skulle hete SpaceX. Målet hans var å gjøre romreiser billigere og lettere. SpaceX begynte med store drømmer, men mange trodde Elon var gal. Å lage raketter var vanskelig, og Elon hadde ingen erfaring med det. SpaceX bygde sin første rakett, som het Falcon 1. De prøvde å sende den opp i rommet. De 3 første forsøkene mislyktes, og raketten eksploderte hver gang. Etter 3 mislykkede forsøk, var SpaceX nesten konkurs. Elon hadde brukt nesten alle pengene sine. Men han bestemte seg for å prøve en siste gang. På det 4. forsøket lyktes SpaceX. Falcon 1 kom ut i verdensrommet. Dette var en stor seier, både for Elon og for SpaceX. Etter suksessen fikk SpaceX en kontrakt med NASA. De skulle sende forsyninger til romstasjonen. Dette reddet SpaceX økonomisk og ga dem mange nye muligheter. Elon ønsker å kolonisere Mars. Han mener mennesker må ha en ny planet å bo på i fremtiden. Derfor jobber han nå med å lage en stor rakett som kan fly til Mars. SpaceX har forandret romfarten. Nå kan private selskaper også sende raketter ut i verdensrommet. Elons drøm om Mars virker nærmere enn noen gang. Kapittel 4. Tesla fra null til verdenstoppen. Elon Musk har lenge vært interessert i miljøet. Han mener vi må bruke ren energi. Han bestemte seg for å satse på elektriske biler, som ikke forurenser. I 2004 ble Elon en del av selskapet Tesla Motors. Tesla ville lage moderne elbiler. Elon investerte mye penger i Tesla og ble raskt en viktig leder der. Å lage en elbil var dyrt og krevde mye teknologi. Mange trodde ikke at elektriske biler kunne bli populære. Den første bilen som Tesla laget, var modellen kalt Tesla Roadster. Den kunne kjøre fort og langt på en lading. Dette var nytt og spennende, men bilen var dyr. Tesla brukte mye penger, og de hadde lite inntekter i starten. Elon måtte finne nye investorer. Han solgte aksjer og investerte mer av sine egne penger for å redde Tesla. I 2012 lanserte Tesla en ny bil, Model S. Den var rask, luksuriøs og miljøvennlig. Model S ble en suksess og ga Tesla et godt rykte. Elon ville at flere skulle ha råd til elbiler, så laget Tesla Model 3. Model 3 var billigere og mer tilgjengelig, men produksjonen var krevende. Tesla hadde mange problemer med å produsere nok biler. Elon jobbet døgnet rundt for å løse problemene. Han sov ofte på fabrikken for å være nær produksjonen. Tesla ble et symbol på miljøvennlig teknologi og innovasjon. Mange elsket Tesla-bilene. Elon Musk ble kjent som en leder innen grønn teknologi. Tesla har forandret bilindustrien. Nå vil mange andre bilprodusenter også lage elbiler.
Elons visjon om en renere fremtid ser ut til å bli virkelighet. Kapittel 5. Neuralink og kunstig intelligens. Elon er bekymret for kunstig intelligens, KI. Han tror KI kan bli farlig for mennesker. Derfor vil han at vi skal kunne kontrollere teknologien bedre. Elon startet selskapet Neuralink i 2016. Målet er å koble hjernen til datamaskiner. Han mener dette kan gjøre oss smartere og hjelpe oss å konkurrere med KI. Neuralink lager en liten chip som kan settes inn i hjernen. Denne chipen kan kobles til en datamaskin. Elon tror chipen kan hjelpe mennesker å tenke raskere og bedre. Neuralink kan også hjelpe folk med sykdommer. Den kan for eksempel hjelpe folk som ikke kan bevege seg. Med chipen kan de kanskje styre en datamaskin med tankene sine. Å lage en chip for hjernen er veldig vanskelig. Det krever høy teknologi og mye forskning. Neuralink har mange dyktige forskere som jobber hardt for å utvikle chipen. Mange er skeptiske til å koble hjernen til datamaskiner. De er bekymret for personvern og kontroll. Elon sier at teknologien skal brukes til å hjelpe, ikke skade. Elon tror at chipen kan bli vanlig i fremtiden. Kanskje kan mennesker og maskiner jobbe sammen. Han mener det kan beskytte oss mot KI som blir for smart. Elon frykter at KI kan bli smartere enn mennesker. Derfor mener han at vi må være forsiktige. Neuralink kan være en måte å gjøre mennesker sterkere på. Neuralink viser Elons interesse for å redde menneskeheten. Han vil bruke teknologi til å forbedre menneskers liv. Men det er mange spørsmål og utfordringer igjen før dette kan bli en realitet. Kapittel 6. Hyperloop og Boring Company. Elon vil forandre måten vi reiser på. Han fikk en idé om et superraskt transportmiddel. Han kaller det hyperloop. Det kan bli en ny type tog. Hyperloop er et rør hvor kapsler beveger seg veldig raskt. Det kan gå over 1000 kilometer i timen. Elon mener at folk kan reise raskt og billig mellom byer. Å bygge hyperloop krever mye arbeid og penger. Det er også vanskelig å gjøre det trygt. Elon inviterte andre selskaper til å jobbe med hyperloop-ideen. Elon startet også et selskap som heter Boring Company. Det lager tunneler under byer. Målet er å lage nye løsninger for trafikkproblemer i store byer. Elon mener tunneler kan redusere kø og gjøre transporten raskere. Han vil lage mange lag med tunneler under byene. Boring Company begynte med en testtunnel i Los Angeles. Elon ville vise at det var mulig. Tunnelen var liten, men viste hva de kunne gjøre i fremtiden. Å bygge tunneler under byer er dyrt og tidkrevende. Det krever avansert teknologi. Men Elon mener at dette kan løse store trafikkproblemer. Elon ønsker at folk kan reise raskere og enklere. Han vil forandre infrastrukturen vår. Hyperloop og tunneler kan gjøre det lettere å bo i store byer. Elons ideer om hyperloop og tunneler viser hans kreativitet. Han vil gjøre transporten raskere og grønnere. Selv om det er utfordringer, håper han å gjøre fremtidens byer bedre for alle. Kapittel 7.
Kritikken og normbruddene. Elon Musk er kjent som en sterk leder. Han har høye krav til både seg selv og sine ansatte. Mange beundrer ham, men noen synes han er for krevende. I Tesla og SpaceX jobber ansatte ofte lange dager. Elon forventer at de gir alt. Dette har skapt debatt om arbeidsforholdene. Elon selv jobber utrolig mye. Han sover ofte bare noen få timer hver natt. Han mener dette er nødvendig for å oppnå store mål. Elon er kjent for å si det han mener, ofte på sosiale medier. Han har mange meninger. Noen ganger har uttalelsene hans skapt store kontroverser. Elon har flere ganger delt meninger som har fått konsekvenser for selskapene hans. Noen investorer har blitt bekymret på grunn av uttalelsene hans. Elon er en uvanlig leder. Han er kreativ og modig, men også veldig direkte. Dette gjør at han både har mange fans og mange kritikere. Elon tar mange risikoer, både med penger og med omdømme. Han vil alltid prøve nye ting. Men noen mener han går for langt og tar for store sjanser. Han prøver ofte nye og uvanlige metoder i arbeidet sitt. Dette kan fungere bra, men også skape problemer. Elon sier han ikke er redd for å feile, fordi det er en del av å lykkes. Elon Musk er en leder med sterke meninger og en unik stil. Han bryter ofte med tradisjonelle måter å lede på. Dette gjør han til en kontroversiell person, men også en inspirerende figur for mange. Kapittel 8. Kjærlighet og familie. Elon Musk har vært gift flere ganger. Hans første kone var Justine Wilson, som han møtte på universitetet. De giftet seg i 2000 og fikk 5 barn sammen, alle gutter. Justine og Elon var foreldre til tvillinger og trillinger. Det var et aktivt familieliv. Men etter noen år begynte de å ha problemer, og de skilte seg i 2008. Etter skilsmissen møtte Elon den britiske skuespilleren Talulah Riley. De giftet seg i 2010. Forholdet var turbulent, og de skilte seg og giftet seg igjen før de gikk fra hverandre for godt. Elon har senere hatt flere kjente kjærester, blant annet artisten Grimes. Elon og Grimes gikk senere fra hverandre, men de har et vennskapelig forhold. Elon er far til flere barn og har et nært forhold til dem. Han liker å tilbringe tid med dem. Selv om han er veldig opptatt, prøver han å være en god far. Det er ikke alltid lett for Elon å balansere familieliv og jobb. Han jobber mye og reiser ofte. Likevel prøver han å inkludere barna i sitt liv og lære dem om teknologi. Elon vil at barna skal lære seg selvstendighet og kreativitet. Han mener det er viktig å tenke nytt. Han har startet en liten skole hvor barna hans lærer praktiske ferdigheter. Elons kjærlighetsliv har vært komplisert, men han har alltid ønsket å bygge en god familie. Selv om han har hatt flere forhold, ser det ut som han ønsker stabile relasjoner. Elons personlige liv viser at han, som alle andre, har utfordringer. Han er både far, leder og drømmer. Hans kjærlighet til familien er viktig for ham, selv om han også har store ambisjoner i jobben. Kapittel 9. Hva nå? Elon Musk har store drømmer for fremtiden.
Han vil forandre verden med teknologi. Hvis han lykkes, kan verden bli veldig annerledes enn i dag. En av Elons største drømmer er å sende mennesker til Mars. Han mener vi må ha en ny planet å bo på. SpaceX jobber hardt for å gjøre Mars-reiser mulig. Elon tror at fremtiden vil være full av elektriske biler. Kanskje vil nesten alle biler på veien være elektriske en dag. Elon er opptatt av å bruke ren energi. Han vil at verden skal bruke mer solkraft. Selv om Elons ideer er spennende, er det mange utfordringer. Teknologien må utvikles, og det koster mye penger. Mange av prosjektene hans tar lang tid, og ikke alt lykkes. Hvis Elon ikke når målene sine, kan det bli store tap. Mange av ideene hans er risikofylte. Men han er villig til å ta sjansen fordi han tror på det han gjør. Uansett hva som skjer, har Elon allerede gjort en stor forskjell. Han har inspirert mange til å tenke stort og jobbe hardt. Hans ideer har allerede påvirket teknologi og miljø positivt. Elons fremtid er uvisst, men han fortsetter å drømme og jobbe hardt. Han ønsker en bedre fremtid for menneskeheten. Om han lykkes eller ikke, vil hans ideer og arbeid leve videre. Vi håper du lærte litt norsk og ble inspirert av historien om Elon Musk. Husk å like og abonnere på Norsk Tolk for flere historier. Kommenter gjerne hvem du vil høre om neste gang. Vi sees i neste video. Ha en fin dag.